Elba Rashani, det bliver din første europæiske kamp i din karriere. Hvordan har nerverne det med det? Nei, jeg forholder meg veldig rolig til det. Jeg gleder meg veldig. Dette blir noe helt nytt for meg. Og en stor opplevelse som jeg må bare suge ut med all erfaring og læring jeg får. Har du gjort deg noen tanker omkring hva der måske blir annerledes ved denne kampen enn det du ellers har vært vant til? Ja, jeg har spilt en del U-landskamper, så det er jo litt det samme. Du møter på andre lag som spiller forskjellig fotball, som har forskjellige kulturer, litt kynisme og måten de spiller fotball på. Så jeg er vant til det, men selvfølgelig på klubblag så er det nytt for meg. Og jeg går inn i det med en offensiv tankegang og gleder meg veldig. Hva er det for noen ting som du håper på du kan bringe i spill når det går løs her i morgen aften? Nei, jeg føler at både meg og laget har ikke så mye å tape. Vi må bare tro på oss selv og være offensiv i huet. Og derfor så tenker jeg ikke så mye konsekvenser. Får jeg muligheten i morgen, så kommer jeg bare til å kjøre rett på og prøve å skape så mye som mulig. Jeres mindset til denne kamp, er den annerledes enn det var for eksempel til siste Superliga-kamp, eller blir det det samme? Nei, jeg føler det litt det samme. Det er fortsatt en kamp mellom 11 mot 11 og en like stor fotballbane. Så det blir en helt vanlig kamp, men selvfølgelig det er stort. Vi vil gjøre så godt som mulig i Europa. Og det er også en stor grunn til at jeg valgte Brøndby, for det er en såpass stor klubb med stort lag som prøver å gjøre det godt også utenlands.